pappa! Nå kan du nyte. Ja, bare legge ned det. Heia, pappa! Kom igjen! Nyte! Og så er det på mål! Heia, pappa! Kom igjen! Ja! Gå på! Bra, Anna! Ja! Se! Gå på det! Heia, koffa! Kom igjen! Se! Kom igjen, Pernille! Kom igjen, Pernille! Spille ball, Pernille! Spille ball! Bra! Syn, bra forsøk! Kom igjen, koffa! Ja! Nydelig! Opp på linja. Kom igjen! Ligg på linja, Pernille. Kom igjen, det er bra! Bra det! Hit du da! Nytt! Det er bra! Her var ball! Herlig jenter! Kom igjen! Kom igjen! Løp! Løp! Pernille! Ferdig, Pernille! Kom igjen, jenter! Jobb igjen, Tuva! Kom igjen, Alice! Kom igjen! Det er din navn, Alice! Det er bra! Bra! Hit da! Ja! Hanna! Kom igjen, Hanna! Kjør, Hanna! Kom igjen! Gå! Gå! I midten, Maria! Nydelig! Å, hun er fint! Så bra! Hardt, Elise! Bra! Skyt han nå! Ja! Kom igjen, Pernille! Bra, Pernille! Kom igjen! Å, der ja! Hva gjør du da? Kom igjen til! Nei! Ikke gi dere en god tål! Kom igjen, jenter! Inn mot midten! Ta en litt mellom da, Nina! Hardt inn, Maria! Helt nydelig var det. Bra! Kom igjen! Bra! Kom igjen! Ja! Skjuta, Maria! Skjuta, Maria! Nei, men...
Sett ryggen på henne. Bra, Pernille! Oi! Bra, bra! Sånn, ja. Nydelig! Før, ja. Sånn, ja. Sett! Oi! Så nå skal vi styrte den levende. Bak deg! Kom inn i midten! Bra! Bra! Prøv å spille ball, jenter! Kom igjen, Hanna! Det går! Kom igjen! Full fart da! Kjør! På mål! Bra, jenter! Skyt av Maria! Heia, koffa! Bra! Koffa! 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 Kom igjen! Kom igjen, Maria! Yeah! Det var riktig bra, det er nydelig. Det er bra, jenter! Heia, pappa! Kom igjen!
Så bra! Kan du drikke det? Kan du drikke det? Det satt laget, og dere fant hverandre. Og vi spiste en veldig bra fotball. Det knallbra, ja. Og dere vant 10-0. Kommer flere kamper. Vi må vente på andre! Han er der! Kjempekamp!